Velkommen tilbake. Det på tide med kapittel 4 av Snesøstra. Da vi hadde drukket opp kakaoen, tenkte jeg at det var vel på tide at jeg kom meg hjem. Men jeg hadde egentlig lyst til å bli lenger. Men det var liksom grenser for hvor lenge man kunne være hos en jente man egentlig ikke kjente i det hele tatt. Jeg må vel nesten gå, sa jeg. Må du nesten det, sa Hedvig. Ja, jeg må vel nesten det, sa jeg, og hørte at det ble et spørsmål. Nesten river ingen mann av hesten, sa Hedvig og lo. Hæ, sa jeg. Det pleier broren min alltid å si, og han har rett. At du bare nesten må gå, det betyr at du kan vente litt til om du spør meg. Og det ville sikkert han også sagt. Å ja, sa jeg, og jeg kjente at jeg likte denne broren hennes. Er du glad i gjemsel? Det håper jeg da. Alle med vettet i behold liker gjemsel. Og når du tilfeldigvis befinner deg i det som må være det aller beste gjemselshuset i hele byen, da kan du vel ikke si nei takk til en bitteliten runde? Nei, jeg kan vel nesten ikke det. Nesten. Der sa du nesten igjen. Nei, du kan absolutt ikke det. Ok, sa jeg. Jeg kjente at det kriblet i beina. Jeg gleder meg allerede. Jeg står, du kan gjemme deg, sa Hedvig. Det er nesten urettferdig om jeg gjemmer meg først, for jeg kjenner hver eneste krik og krok i dette huset. Og du kommer sikkert ikke til å klare å finne meg noen gang. Og er det noe jeg ikke vil, så er det at du blir borte for deg. Hun stilte seg ved døra. Jeg teller til 20, så knep hun øynene igjen. 1, 2, 3. Jeg skyndte meg ut i gangen, lukket døra til kjøkkenet stille bak meg, og så meg rundt. Det var 3 dører på den ene siden, 3 på den andre, og i enden gikk den trapp opp til andre etasje. Jeg skyndte meg bort til den nærmeste døra og åpnet den. Der lå det i stue, og jeg listet meg forsiktig inn. Veggene hadde grønn tapet, og det var varmet fra et svart jernovn i det ene hjørnet. Det var julepynter der inne også. Papirnisser var hengt opp i vinduene, sammen med lysende julestjerner. Ved den ene veggen sto en diger fløyelsofa med myke puter i. Den minner meg om en koselig gammel dame. Jeg fikk lyst til å krype opp i den og begrave meg i alle putene. Men det var jo hjemme med jeg skulle nå, og her var det ingen gode steder for akkurat det. Jeg skyndte meg ut i gangen igjen. Hedvig telte fremdeles. 10, 11, 12. Jeg åpnet enda en dør. Innenfor var det et stort bibliotek. Her var alle veggene dekket av bøker. Jeg kikket på dem. De fleste så gamle ut. Mørkerøde skinnrygger med gullbokstaver. Og på gulvet lå et tjukt teppe. Ved vinduet sto en hvitmalt gyngestol. Og i vinduet en diger adventsstake hvor 3 av lysene var halvveis nedbrent, slik som det skulle være. For det var jo snart 4. søndag i advent. Men her var det heller ingen sted å gjemme seg, så jeg måtte virkelig skynde meg nå. Jeg tok noen raske skritt ut i gangen igjen. 15, 16, 17, telte Hedvig. Jeg skulle til å snu meg vekk fra biblioteket da noe fikk meg til å stoppe. Merkelig. Jeg tok et par skritt inn i rommet igjen. Det kunne da ikke stemme. Gyngestolen som i sted hadde vært hvitmalt, blank og fin, var nå plutselig grå i fargen, slitt og støvet. Jeg ble stående, blunket og gnei meg i øynene. Det måtte være noe med lyset, tenkte jeg. Fra den ene siden så den blank og fin ut, fra den andre grå. Ja, sånn måtte det være. 19, 20, og nå måtte jeg gjemme meg. Jeg skyndte meg mot gangen igjen, kastet et siste blikk mot gyngestolen, og tenkte, nå var den faktisk hvit og blank igjen. Jo, det måtte være lyset som hadde lurt meg. Jeg åpnet enda en dør, og det viste seg å lede inn til et trangt bøttekott. Jeg stupte inn. Akkurat i det Hedvig sa, den som ikke har gjemt seg nå, den skal stå. Skrittene hennes var lydløst mot det myke teppet på gulvet i gangen, men jeg hadde hatt døra til kottet på gløtt, og i den smale stripa der skimte jeg henne der hun listet seg fremover. Hun kikket inn i ett og ett rom, tok seg god tid, så gikk hun til trappa opp til andre etasjen og ble borte, lenge. Imens sto jeg musestille i kottet. Det begynte å føles trangt. Lukten av vaskemidlene stakk i nesa og bustet på en kost klødde i nakken. Jeg forsøkte å vri meg for å finne en bedre stilling, men det var umulig uten å skrubbe ned noe fra hyllen. Jeg begynte å tenke på gyngestolen igjen. Det var jo bare lyset, men likevel. Noe sånt hadde jeg aldri opplevd før. At lyset liksom lurte meg. Ja, hvis det var lyset da. Huset var helt stille. Jeg kunne ikke lenger høre Hedvig. Så lang tid hun brukte, tenk om hun hadde gått. Tenk om jeg var blitt helt alene her. Jeg hadde jo ikke akkurat vært redd for gyngestolen, men
Det var et fremmed hus, og det kjentes litt underlig å skulle være her uten Hedvig, uten noen. Kanskje jeg burde gå og se etter henne. Kanskje hun hadde avlyst leken uten å si fra til meg. Men så, før jeg rakk å tenke en tanketing, ble døren til kortet revet opp. Jeg skvatt så jeg hoppet. Der sto Hedvig og lo. Jeg klarte det. Jeg visste du var der hele tiden. Jeg så øynene dine gnistre der inne i stedet jeg gikk forbi, men så tenkte jeg at jeg skulle la deg få lov til å stå der litt lenger og løpe opp for å lure deg. Og så tok jeg baktrappa ned, for da kunne jeg liste meg innpå fra den andre siden uten at du ville se meg i dørsprekken. Og skvatt du veldig. Kjære Julian, si noe, skvatt du så veldig. Du er jo helt bleik. Det er jo ikke meningen å skremme deg. Jeg trodde bare du ville synes det var morsomt. Unnskyld hvis jeg skremte deg. Unnskyld. Jeg skalv. Jeg var nok litt bleik også. Jo, hun hadde virkelig skremt meg. Men for at hun ikke skulle bli lei seg, så smilte jeg likevel. Det går bra, sa jeg. Du lurte meg skikkelig bare. Da lo hun igjen. Det gjorde jeg jammen. Jeg er ganske god til det, skjønner du. Vil du stå nå? Jeg lover ikke gjemme meg på et sted som er for vanskelig å finne. Jeg kikket ned på klokka. Oi, det er middag snart. Nå må jeg faktisk hjem. Må du, sa Hedvig. Må du virkelig? Hun så brått litt skuffet ut, som om at jeg skulle ha tatt fra henne den aller største og hardeste pakken under juletreet. Du skal vel sikkert spise mat snart du også, sa jeg. Ja, sa Hedvig. Jo, jeg skal vel det. Jeg gikk bort til vinterskoene mine og tok jakken fra knaggen. Vi ses da, sa jeg. Det må vi, sa Hedvig. Så lyste hun opp. Vil du komme tilbake i morgen? I morgen allerede? Det er lørdag. Du kan komme til frokost. Jeg kan lage mat. Du aner ikke hvor god jeg er til å speile egg. Jeg måtte le. Men jeg tror nesten jeg må spise frokosten hjemme, sa jeg. Å, sa Hedvig. Men etterpå da? Kan du ikke komme tilbake etterpå? Vær så snill, vær så snill, vær så snill. Jeg nikket. Jo, det går vel bra. Og mens jeg tok på meg skoene, kjente jeg at det gikk mer bra. Jeg kjente at jeg faktisk gledet meg til noe for første gang på veldig lenge. Det var det kapitlet. Kom tilbake i morgen, så får du et nytt kapittel av Snesøstra.